gleder oss til å heise seil for første gang. Det har vært en lang tid med jobbing, masse arbeid. Jeg har sluppet unna mestparten. Hvor koser vi oss nå? Ja, dette var det han endre prøvde å få tak i nedi. Jævla ble klong. Vi har alt for mye godt vær her nå, så nå vi trenger skikkelig storm, så vi får prøve dette her. Så vet vi det at vi har fått litt mer båt da. Så totalt sett så begynner dette her å bli mye bedre enn vi frykter.